far, far place. Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag er vi endelig tilbake med en ny vlogg. Boom! Det blir ikke noen eksplosjon der. Nei, det kommer jeg til å glemme. Jo, jeg kommer til å glemme det. Mandag 19. sier vi, det er enklere. Mandag 19. så ble avslutningen på gullsnuten.no, eller fra, om gullsnuten ble avsluttet. Gullsnuten, det er, jeg har fortalt i forrige Vanilla-video, men jeg kan fortelle litt nå. Det er et awardshow for oss norske YouTubere. Der du kan, du blir nominert. Det blir sendt på TV Norge og på TV Norge sin YouTube-kanal. Og jeg vet ikke om det blir sendt på Nordic Screens-kanalen, det vet jeg faktisk ikke. Men hvis dere går på Nordic Screens-kanalen, så kan dere følge med på hvem som blir nominert til forskjellige kategoriene. Du kan følge med på nedtellingen da. Og det er da Stina Blogg da, som holder den nedtellingen. Det er liksom, det kommer en video hver uke de siste tre, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Men i dag ble det åpnet en ny kategori som kommer til å holde på fram til 13. februar, folkens. Det er den mest lovende YouTuberen. Den som kan bli stemt fram der, er en YouTuber som må være norsk. Må ha en kanal som er mindre enn 2000 abonnenter før 20. januar, altså i dag. Hvis videoen blir lagt ut i dag. Og YouTuberen kan ikke ha noen andre større YouTube-kanaler da, som har over 2000. De kan ha større YouTube-kanaler hvis de bare har 100 subs da, eller 200 sånn som jeg har da. Så kan de ha en YouTube-kanal som har 1500 subscribers da. Men ikke høyere enn 2000. Men, og vinneren av dem som vinner den der, får lage en YouTube-video som blir lagt ut på TV Norge sin YouTube-kanal. Den blir lagt ut på kanalen til TV Norge. Og hvor sykt er ikke det? Jo, det kan jeg fortelle deg. Det er sykt. Og det blir da lagt ut etter gullsnuten. Det blir ikke sendt på TV Norge eller noe, akkurat den premien der. Men den blir lagt ut på TV Norge sin YouTube-kanal. Hallo, folkens. Den har over 1 million subscribers. Sier jeg bare. Og det, tenk hvordan det har vært å vunne det. Og det er jo faktisk en, hvis folk da, sånn som dere som ser på meg, tenk om de 50 som pleier å se på videoene mine, hadde stemt meg fram der. Tenk da. Tenk om jeg kunne vunne den. Det hadde vært awesome. Å Gud, det hadde blitt awesome. Så det jeg håpet dere hadde lyst til, dere må ikke, det er ikke noe krav, men det hadde vært utrolig heftig om dere der ute kunne gått inn på gullsnuten.no og stemt fra meg på årets mest lovende YouTuber. Og jeg kunne få lagt ut en video på selveste kanalen til TV Norge, folkens. Boom, sier det da. Yep! Nei, det har vært så kult. Ja, dere aner ikke hvor kult jeg hadde syntes det hadde vært. Det er liksom mindblow. Det er mindblow. Rett og slett. Så det dere kan gjøre, det er å gå inn på gullsnuten.no. Det ligger, det er et, hvis jeg får det til, jeg har ikke prøvd det før. Det var noe jeg tenkte på før jeg skulle lage denne videoen her. Det er bare sånn, kan jeg få frem et bilde her som bare, nei, det kommer ikke til å skje noe sånn awesome greier. Men om jeg får det til, så ligger det et bilde her nå, av Sia til der dere kan stemme, gullsnuten.no. Der er det også et bilde av Stina Blogg som holder videoen på Nordic Screens. Tror jeg, om han har blitt lagt ut. Jeg tror ikke det. Jo, det blir en flere, kan du se den. Og det er da Stina Blogg som lager en video der du kan, der du forteller om denne kategorien. Gå inn på den siden, logg inn med Instagram, Facebook eller YouTube, og stem meg. Stem på meg. Det har vært kult. Eller, dere kan logge inn med alle tre, og stem på meg alle tre igjen. Det er tre stemmer fra hver, det.
Det blir da, tenk deg 50 stemmer, det er 3 ganger 50. 150. Det er god mat, ass. Det er mindblow. Det er altså mindblow. Å, Gud. Faen, jeg kjenner pulsene faktisk hopper her. Dette var faktisk spennende å snakke om. Og nå føler jeg meg ordentlig engasjert. Jeg føler meg faktisk motivert. Fordi det har hatt litt problemer i siste. Også en av grunnene til at det ikke har kommet en video, er motivasjonen min. Men, når jeg fant ut kategorien her, jeg bare, boom, motivasjon. Da fikk jeg motivasjon tvert. Det er ikke køddinger. Jeg fikk motivasjon tvert. Og jeg satt og snakket med noen i dag, det har ikke noe med det her å gjøre. Og så fort jeg bare fant ut, når den personen går, og jeg ikke kan snakke med den lenger, for den personen skulle på trening, så tenkte jeg, nå skal jeg lage en vlogg der jeg forteller om denne kategorien. Og det sitter jeg og gjør nå. Klokka er 7:50 på kvelden, og jeg bare, jeg må bare. Det er ikke noe annet valg. Å, det hadde vært så sykt. Men, var det noe helt annet denne uka? Hvem dag er det da? I dag er det tirsdag. Jeg vet ikke om det blir noen video før fredagen, men fredagen blir det kanskje heller ikke noen video. Jeg har faktisk veldig mye å gjøre denne uka her. For i morgen skal jeg trene, torsdag skal jeg trene, fredag skal jeg til pappa, og da får jeg klikkorda. Altså fra fredag til tirsdag så får jeg klikkorda. Derfor burde jeg egentlig sitte den timen jeg skal sitte nå og recorde igjen nå. Vi får se. Men ja, det var det. Jeg tror ikke jeg har noe mer å si. Så hvis dere lurer på hvorfor det ikke kommer noen videoer, så er det rett og slett derfor. Og ja, jeg håper dere går inn og stemmer på meg. Det hadde vært så kult. Tenk på kult det hadde vært. Jeg hadde lagt inn på en video på TV Norge sin YouTube-kanal. Boom. Ja. Så, jeg vil bare si tusen takk for at du så på, hvis du så på hele videoen, tusen takk for at du så på hele videoen, legg en like, tusen takk til dere som bare så på litt da, det går bra liksom, legg en like, kommenter og abonner, og få all del nå, hadde vært kult om dere hadde delt den på Facebook, Twitter, Instagram, Tumblr, Google+, Gud vet hva, MySpace, Gud vet hva, del, det var kult, fått flere inn på kanalen min, vokst og vunnet i den konkurransen. Jeg har ikke så stor tro på meg selv, jeg ikke tror jeg får noen mindblow tro, men det var sånn, det hører så kult ut å faktisk få gjort det, så derfor, så ja, gjerne favorite videoen, legg den til Gud ved hvor, se den flere ganger, det bryr meg ikke, jeg ser ikke om dere ser den flere ganger, jeg bryr meg, slapp av, det var feil sagt, jeg bryr meg om dere ser videoen min flere ganger, for det er bare kult, det bare ser, da bare skjønner jeg at dere liker hva jeg ser på, men, ja, jeg er 8 stykk ifra 200 subscribers på YouTube. 8 stykk, folkens. Hvor kult synes ikke jeg det hadde vært. Når jeg fikk 100, så var jeg mindblow. 100! Og da tenkte jeg, ja, nå har jeg nådd målet, liksom. Jeg trodde det var det. Og da, at jeg ikke gadd meg, liksom. Men jo, jeg ville ha mer. Nå er jeg nesten doblet det igjen. Og det er 200. Og da blir jo neste mål 500. Det hadde vært kult å få til. Og på 500, jeg lager noe ordentlig spesial i stedet for dem jeg har laget. Jeg har ikke laget noe skikkelig spesial. På 150 så hadde jeg en giveaway, og 150 så hadde jeg også en giveaway. Det er det jeg har hatt. Det er den spesialen jeg har hatt. Og nå, på 500 sep, jeg lager en ordentlig video. Så ja, igjen, legg en like, kommenter og abonner, så snakkes vi snart en ny video. Ha det, folkens! See you later, bro.